Martin Vestre. Jobber i brautemaskin og kjører Hitachi 130. Nei, jeg er veldig godt fornøyd egentlig. Det er like godt altså, at du kan justere i forhold til spakene og at du seter skikkelig. At det ikke er så lang vandring. Jeg prøvde andre maskiner der det er veldig lang vandring på spakene og du må bruke mye skuldre, men det slipper han på disse her, synes jeg. Jeg føler at det seter behagelig og greit med plass. Så synes jeg det er fint på hydraulikken og sånn. Og ikke for stor og ikke for lite. Du kan ikke bruke til alt omtrent. Litt sånn. Hun blir selvfølgelig for stor på enkelte ting da. Eller for lite på enkelte ting. Men sånn, til sånne hagejobber og asfalteringsjobber sånn, så er hun egentlig helt passelig størrelse, synes jeg da.